Nå holdt jeg nesten på å si Have You Met Robin, men det er litt feil på podcasten, men det er litt Ja, det vi ble samme. ferdig med dette lenge siden. Ja, det var litt det samme feeling på en måte bare. Men da er det bare til å si hjertelig. Velkommen til Radio Nordre. Media! Nå husker jeg ikke hvem pleier å si Bjerkeveien 12. Nei, jeg vet hva faen jeg. Jeg husker ikke. Det er bare meg. Det er bare meg. Det var kanskje det. Det var det. I remember. You remember the time when you realized filmklubben was just a lie. How could it be true? They'd be lying to you. Yes. Yes. Ja. Men du har 5 filmer til, du? Yes, min 7. episode. Ja, fikk de rysen. Og vi kjører bare knallhardt på med den første. En film fra 2004. En film som er både skrevet og... Jeg mener regissert av Axel Hennie, nemlig filmen Uno. Og Uno er en sånn gangster-type film, som har Axel Hennie i hovedrollen, hvor da ting foregår rundt på et treningssenter, og så skjer noen klammerier der, som gjør at det blir misforståelser, og Axel Hennie havner ute på kjøret. Men grunnen for at den heter Uno er også fordi at denne karakteren som Axel Hennie spiller, han har en bror med Down-syndrom som maser hele tiden om å få lov til å spille Uno med broren sin. Skal vi spille Uno? Og det er også her den legendariske replikken «Jeg vil ha to is» er fra. Ja. En legendarisk replikk. Hva heter retter du bare Uno? Ja, Uno, fra 2004. Og den fant jeg ingen steder, annet enn du kan sende på DVD. Den ligger ikke ute på noen streaming services. Ah, rip. Men det er typisk med norsk film. Ja, og særlig gamle norske filmer. Men derfor at SF Anytime er litt flink på det, siden de er jo litt mer sånn norsk og skandinavisk. Mm. Og derfor tenker jeg at det er en god service, egentlig. At den har veldig mye. Og så skal vi til noe jeg vet du hater, og det er norske filmer som har engelske titler. Ja. Vi skal til en film fra 2016, en film som er jævlig bra, jeg har sett den 3 ganger, nemlig filmen Welcome to Norway. Welcome to the internet, have a look around. Og denne filmen handler om denne litt... rasistiske fyren spilt av Anders Basmo Kristiansen som skal starte et asylmottak på et nedlagt hotell han eier, og han prøver jo å unngå alle de normale reglene for hva et asylmottak skal ha, og ta snarveier der snarveier ikke skal tas, og ja, og hva skjer når han får et busslass med flyktninger og det viser seg at en av de absolutt ikke hører hjemme der. Han har en flyktning for mye som ikke har lov til å være inn i Norge lenger. Oi, oi, oi. Og denne kan ses på SF Anytime eller på TV2 Sumo til 39 kroner. Yes. Når det er om kjøping av kjøping/leying av film, så kommer jeg til å bruke SF Anytime fordi Sumo, så bruker vi bare en i familien nå. Og jeg vil ikke ha greier på den, liksom. Og jeg orker ikke å logge inn og ut av brukere, så da SFN-tab, det blir på en måte min bruker, det blir min bank. Din bank for norske filmer. Men det er greit det. Det neste, nå går vi inn i de litt mer barnlige miljøene på de 3 siste her. Jau. Vi skal til en remake som man kan spørre seg, trengte man virkelig denne remaken? Men det er en fin film. En film fra 2012. Nemlig Reisen til julestjernen. Oh. Med blant annet Anders Basmo Kristiansen som kongen, Agnes Kittelsen som heksa, og ja.
For de som har sett Reisen til julestjernen originale, eller sett teaterstykker på enten Oslo Nye eller Folketeatret, så vet de jo hva historien handler om. Den handler jo om kongen som forbanner julestjernen når han tror det er den som stjeler hans elskede Sonja. Apropos det, jeg har jo spilt i Reisen til julestjernen sjøl. Yes, På Haugesunds Teater, så jeg kan jo den historien ut og inn, forlengs og baklengs. Ja. Og jeg så jo den på Folketeatret i fjor, altså i 2021. Jævlig fin forestilling med blant annet Håvard Bakke som kongen. Og Ingar Helge Gimle som nissefar. Og Jakob Skøyen Andersen som greven. Ja, den jeg tok og var med i, så var jo Gudmund Groven. Han var jo nissefar. Og det er jo han som er blant annet han der litt eldre herremannen i Børning. Som tar og forklarer de veien og forskjellig sånt. Og han har jo vært med i en del andre type ting òg. Han er jo veteran som dessverre har gått bort. Fred være med hans minne. Og så hovedrollen, hun var sånn. Jeg vet ikke hvor kjent hun er, men jeg har sett hun plutselig sagt å, fy søren, det er jo hun. Hanna Maria Glittenberg. Noe i den duren. Jeg er veldig Ja, dårlig jeg vet hva du på, ja. mener. Men Jeg tror det er Grøteberg hun heter. ja. Eller Noe sånt. et eller annet sånt. Ja, hun var jo blant annet med Side om Side. Og hun jobber på Meny. Ja. Yes, Ginger med krøller. Men nå skal vi til Jeg skulle ønske at de lagde filmer om alle disse bøkene, men de stoppet bare med de to første. Og det er de vi skal snakke om nå. Den første boken og den første filmen, nemlig Doktor Proktors prompepulver. Jeg har aldri sett Men vet du hva, Reisen til julestjernen, den nye 2012-varianten, tror jeg heller ikke har sett. Siden jeg har nesten aldri blitt vist på TV. Hvor kan man se den forresten? Faen, det glemte jeg. Den kan du se på Apple TV eller YouTube. Det kan godt hende at du også finner den på SF Anytime, men Apple TV og YouTube er i hvert fall 39 kroner stykk. Men nå til Dr. Proktor. Det fins jo fem bøker, men dessverre bare to filmer. Og første bok er jo da første film, nemlig Dr. Proktors prompepulver fra 2014. Den kan du se på Apple TV og YouTube til 39 kroner, og kanskje SF Anytime, who knows. Den handler i hvert fall om innbyggerne i Kanonveien i Oslo. Nemlig Kanon. den gale doktor Proktor, som er en oppfinner, spilt av herr Kristoffer Joner. Og Bulle og Lise. Og de blir da venner med doktor Proktor når han da finner opp et prompepulver. Som da får for folk til å prompe. Og så vil jo da Slemmingen herr Trane, spilt av Atle Antonsen, stjeler denne oppfinnelsen for å bli mer rik enn det han allerede er. For å fjerte mer. Neimen, sant, fordi han finner ikke bare opp et prompepulver. Han finner også opp et promponautpulver, som er en sterkere variant, som da kan sende folk ut i verdensrommet. Og det kan jo NASA Komponent. tjene mye penger på. Så det er Hei, den. Og komponent. Da skal vi til den andre og siste filmen, både i denne serien, men også på min liste for denne gang. Dr. Proktors tidsbadekar, basert på bok to med samme navn. Her er da Dr. Proktor byttet ut med Gard Eidsvoll, som jeg syns er en bedre Dr. Proktor. Der han har dratt tilbake i tid for å forhindre, eller sånn for å gjøre seg rik, slik at han kan gifte seg med sitt livskjærlighet. Juliette Margaret, som hadde blitt lovet bort til den griske Claude Cliché, spilt av Atle Antonsen. Det er viktig å ha Atle Antonsen med på reading. Han er legende. Det er det. Og den her kan du også se på Apple TV til 39, YouTube til 49, og kanskje SF Anytime. Så for å oppsummere Uno fra 2004. Welcome to Nei, Norway ja. 2016. Reisen til julestjernen 2012. Dr. Proktors prompepulver fra 2014. Og Dr. Proktors tidsbadekar fra 2015. Yes. Badekar med tittis. Nei.
Det var ikke det. Nei, det er tid, som i tiden, og ikke så mye. Ja. Det, jeg skjønte da. Jeg er ikke dum. Det kan vel diskuteres. Men da var jo de fem filmene inn på filmklubben-lista, vet du. Veldig sånn vagt på hvor man kan ses, men veldig mye norsk er dessverre det. Ja, altså for å si sånn der, de fleste kan du se på SF Anytime, Sumo, Apple TV eller YouTube. Det er som regel der du finner det, med mindre du drar til ditt lokale bibliotek. Jep, der de ofte over kan finnes. Det er liksom, siden det er vel masse regler på det, at alt mulig skal vel være på biblioteket, så å si. Ja, og hvis ikke ditt bibliotek har det, så kan du jo fjernlåne det. Jep. Og da er det bare at det er til å si tusen takk for at du hørte på, enten om du hørte på Spotify, iTunes, YouTube, ja, hvordan du liker å høre på podcast. Da sjekk ut linkene i beskrivelsen, spesielt discord.nordremedia.no. For der kan du snakke med meg, Mathias, og hundrevis av flotte andre gartbortelever. Du kan spille med oss, trette med oss, kanskje du kan finne en ny venn. Du kan dele dine felles interesser med på introduksjonsrommet vårt. Eller kanskje du kan finne en du kan ta et tidsbadekar med i datingrommet vårt. Et tidsbad med, ja. Yes, yeah. Takk til Katrine som har laget introen og outroen, og hjertelig! Farvel fra Radio Nordre Media!